Ja, då ska man ta för oss mängd riss, centerlinje och snitt är tillräckligt för att kunna tolka teckningar. Alltså mängd riss, centerlinje och snitt är tillräckligt för att kunna tolka teckningar. Då måste man alltså in och se. Här har du en hög med riss. Og her da må en ha litt kontroll på, hvis vi ser for oss den her, da har du et hovedriss, så har du et sett i for venstre der, men samtidig så ser vi at det er skravert inni. Og så står det section A. Og da ser vi, der står det A, og der står det section. Altså det betyr, dette er, her er det altså et snittlinje, altså en kappa den her delen. Og så en velta den delen her, bort her som vi ser den inni, og da viser vi de skraverte flatene. Og de skraveringene her, de er ulike avhengig av hva type materiale. Hvis det er stål, så er det en type, og hvis det er messing, så er det en annen type, og så videre. Så det er det som er. Og så ser vi da disse andre. Her har du også et hovedriss, og så setter de for venstre. Og det samme har du her borte. Har et hovedriss, men den er ikke velta da. For de to, de der er jo like i utgangspunktet. Men her er det et sånt litt annen type, altså detaljesnitt, heter dette som her. Hva var det andre som var i spørsmålet her? Vi må se. Altså riss og snitt har vi snakket om nå. Og så har du senterlinje. Får vi se litt på senterlinjen. Og her er det en lang senterlinje, i hvert fall i hovedsak. Det er en som går og strekker seg derifra, den som vet det er rød her nå. Og så går hun videre helt igjennom. Så det viser at alt er til senter. Og her har du en type senterlinje. Det er altså sånn, den som heter sentermark, som en finner her oppe. Hvis det er hål, så bruker en den. Og så der har du også et senter, vanlig senterlinje. Du har automatisk senterlinje du kan bruke, eller vanlig manuelle, eller sentermark. Det er de tre som oftest så må du bruke manuelle. Altså på hål så blir det de der.